Hvordan kan du bli en bedre driller, eller en bedre musikant? Akkurat som i Kompani Lauritzen må alle som går i korps ha god kontroll på utstyret sitt, vite akkurat når de skal stille opp, og også da ha øvd før de kommer. Og når det gjelder å øve, så er det noen ganger mye bedre hvis du kan invitere noen hjem til deg, og så kan dere øve sammen. Andre ganger kan du øve alene også. Og når dere er sammen på øvelse, så er det veldig viktig at alle passer på at alle har det fint. Og så må dere heie på hverandre og si ifra når noen har klart noe som kanskje var vanskelig før. Og helt til sist så må dere bokstavelig talt spille hverandre gode.